Start direktsending på NRK på Nyrskund på fredagen, og Bård Hoksrud, du førstekandidat på FRP's liste I Telemark. Bamling på din hals. Ja, ja. Godt kjent på det, så. Ja. Hva, ja, skal vi si det? Full City, oljeopprydningen, hva mener du om det? Jeg I hvert fall ikke I tvil om at det må bli en skikkelig ekstern evaluering etter at alt arbeidet nå begynner å bli ferdig. For jeg opplever at man gjør mange av de samme feilene som vi har gjort tidligere fra Kystverket sin side. Og jeg ganske skremt over å se hvor lang tid ting tok før det begynte å skje nå. Så jeg tror det blir en ordentlig granskning, og så håper jeg det blir en ordentlig debatt I Stortinget, hvor vi nettopp får sett gjennom alt dette her. For det har skjedd mye som jeg tror kritikkverdig som man bør få rydde opp I. Så takk for det, og så ønsker jeg deg godt valg. Takk for det.